Det fortelles om en søndagsskolelærer som hadde vært med å undervise barn i mange, mange, mange år. Og så begynte han å tenke på, er det her jeg skal holde på med? Og så opplevde han at barna var urolige, og de satt ikke stille og følte ikke så godt med. Men så spurte han Gud, en kveld han lå og sov, er det her jeg skal holde på med? Og så fikk han en drøm ifra Herren. Og i den drømmen han så, så så han en flott, vakker, nypløyd åker. Og på denne åkeren her så kom en såmann. Og denne såmannen sådde ut sitt såkorn, og jorda var myk og fin. Og etter en stund, når det kom regn og det hele, så vokste det opp vakre frukter som menneskene kunne ha glede av. Og han så for seg at enkelte ting han hadde sådd, det ble som et tre som andre kunne få nyte frukten av og glede av. Og han så at det var til rik velsignelse for mange mennesker. Så skifta bildet seg. Så så han den fine jorda bli hakka på, trampa ned av mennesker. Og da ble hjertet hardt. Når så man så skulle komme og så, så var jorda steinhard. Og da, etterpå, når han så neste bilde, så fikk han se at jorda, den kom bare opp med ugress og tisler og torner. Da forsto denne søndagsskolelæreren at han skulle fortsette å undervise barna og gi dem Guds ord og la dem få det evige livet fra Jesus Kristus. Og de fleste mennesker som blir kristne i dag, de blir vanligvis i løpet av barndommen eller i tenårene. Undersøkelse de viser at de fleste som blir kristen, de kommer til tro før de fyller 18 år. Og de har fått undervisning om Jesus og tatt imot han i tidlige år. Andre som så blir kristne, de blir først kristne etter harde prøvelser, sykdommer, ulykker, og de omvender seg til Gud. Men gjør som søndagsskolelæreren, spre ut Guds ord, og du vil oppleve at ordet det sår, det vinner ikke tomt tilbake, og det gir mennesker evig liv. Så vær med og forkynn evangeliet, og la mennesker bli frelst og få det evige livet. Den største gaven vi kan få fra vår Herre Jesus, det er det evige liv. Så Gud velsigne deg til å være med og spre ut evangeliet. Amen.